President, over nyttår så står flere viktige helseinstitusjoner i fare for å bli nedlagt. Det gjelder Oslo Hospital, som er et viktig tilbud til psykisk syke med risiko for å utøve vold. Når helseministeren ble konfrontert med dette, svarte hun på spørsmål den 26. november, sitat, «Jeg har tillit til at Helse Sør-Øst helseforetak gjennomfører en ryddig anbudsprosess for alle de involverte tilbyderne.» Det gjelder Duedalen Blå Kors Senter på Sandnes, som gir et viktig tilbud til rusavhengige, der helseministeren svarer på spørsmål den 1. desember, sitat, «Jeg er trygg på at de regionale helseforetakene har sørget for å skaffe tjenester med best mulig kvalitet for rusavhengige.» President, jeg kan av og til tro at helseministeren fortsatt er forsvarsminister, men nå systemforsvarsminister. Kan ikke helseministeren gjøre som Høyre har foreslått, gripe inn, forlenge disse avtalene, sånn at vi får utredet andre modeller som sikrer gode beslutninger for pasienter, for de utsatte pasienter, for ruspasienter, for psykiske pasienter i dette landet? Statsråd Strøm Eriksen. Flere partier på Stortinget har vært veldig opptatt av at vi skulle benytte oss av ideelle organisasjoner innenfor både psykisk helse og innenfor rusbehandling. Jeg var veldig tilfreds med at Helse Vest, når de gikk ut på anbud til rusbehandling, så gikk de ut til ideelle institusjoner. Helse Sør-Øst valgte å gå ut mot ideelle når det gjaldt de tilbudene de skulle ha innenfor psykisk helse og psykisk helsevern. Så er det også slik at når jeg svarte på spørsmålene, så var altså anbudsprosessen i gang. Og der kan være endringer når det gjelder hvilke institusjoner som har fått avtale. Og det er selvfølgelig slik at vi ønsker å beholde de gode institusjonene som gir god behandling. Og så er det sånn at her har man gått ut, og hvor kvalitet har talt 70%, altså kvalitet og tilgjengelighet. Og jeg må ha tillit til at Helse Sør-Øst også har kvalitet og tilgjengelighet som øverst på sin anbudsliste. Representanten Høie til replikk. President, Høyres oppfatning er at vi har beslutningssystemer for å komme frem til kloke beslutninger. Og når beslutningssystemene våre kommer frem til ukloke beslutninger, så er det på tide å endre systemet. I denne sammenheng så oppfattes faktisk at helseministeren egentlig er enig i at resultatet av disse anbudsrundene ikke er kloke, at dette er institusjoner som man hadde ønsket. Jeg tror også at helseministeren ser at dette er institusjoner som det i høy grad er behov for. Men hva er da så vanskelig for helseministeren som eier de regionale helseforetakene, å gripe inn og si at de avtalene som nå disse institusjonene har, de forlenger vi med i minst et halvt år, og så får vi utrede nye beslutningssystemer, sånn at vi sørger for at disse institusjonene fortsatt kan leve videre og gi et tilbud som alle i denne sal, regner jeg med, mener det er behov for. Ikke minst Oslo Hospital, som gir altså et tilbud til en pasientgruppe som Olsen-utvalget nettopp har utredet det behov for å utvide tilbudet til. Statsråd Strøm Eriksen. Noen ganger så må jeg si jeg undrer meg over Høyre som stadig etterspør mer bruk av private. Og det er også slik at mer bruk av ideelle må vi på en eller annen måte selektere ut ifra en innkjøpsprosess. Det er ikke sånn at jeg har adgang til å gå ut og direkte anskaffe tjenester. Det må skje gjennom innkjøpsprosesser. Det er slik som regelverket er lagt opp. Så tror jeg mange ganger at man kunne ønske at det var større fleksibilitet, men vi har nå en gang et regelverk som jeg tror ganske mange partier er glad for at vi har, som både regulerer og beskytter. Og så er det også sånn at vi i fremtiden selvfølgelig også vil skaffe oss erfaring med de prosessene som har vært. Og det er heller ikke sånn at helseforetakene på den måten lever i et vakuum. Vi skal gjerne gå gjennom hvordan innkjøpsprosessene gjøres. Og vi er jo også, som det er blitt sagt i Stortinget i dag, i en prosess for å se hvordan vi kan bedre ivareta ideelle organisasjoner.